Han har et blikk som få, men alt han stirrer på er nesetippen sin. Han har Ivar Medaas øyne. Jeg tror han må se godt, for han blunker riktig flott. Men det til seg selv, han har Ivar Medaas øyne. Hva vil han med meg? Hva vil han si meg? Ser han virkelig rett forbi meg? Han ser imot, og ja, men på avstand kan han også se i stereo. Ja, han har problemer, sier du det, med å feste blikket han må ha, for han har Ivar Medaas øyne. Hans øyne mener no, hans øyne ligner no. Han ser sin nese godt. Han har Ivar Medaas øyne. Han bygger mat i feltmann. Det kjenner jeg godt. Og troerien helt mann. Han ligner faktisk på ham også. Og spør du hvorfor det? Ja, han har Ivar Medaas øyne. Vil han se deg, må han snu seg. Først da kan han se rett på deg. Han ser i mono, no. Men på avstand kan han også se i stereo. Han har problemer igjen med å feste blikket. Ja, han har, oh, ja, Ivar Medaas øyne. Ah, selvfølgelig har han det. Men det må du gi fortelle, altså. Han har Ivar Medaas øyne. Ja, men det er Pass på her, og det er det. Han har hatt det en sin måte. Det er sikkert det. Vil han se deg, må han snu seg. Først da kan han se rett på deg. Han ser i mono, hva sier du til?